Nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vel møtt til en liten morgengudstjeneste i Sagene kirke en mandag morgen. Dagens tekst leser vi fra Lukas evangeliet kapittel 6. Jesus sier: «Men til dere som hører på meg, sier jeg, elsk deres fiender, gjør godt mot dem som hater dere, velsign dem som forbanner dere, og be for dem som mishandler dere. Slår noen deg på det ene kinnet, så by fram det andre også. Om noen tar fra deg kappen, så nekt ham heller ikke skjorten. Gi til hver den som ber deg, og om noen tar fra deg det som er ditt, så krev det ikke tilbake.» Slik står det skrevet. La oss be. Gud, vi kommer til deg med vår klage og med vår takk. Hjelp oss å elske. Hjelp alle som direkte eller indirekte er berørt av sykdom eller frykt for sykdom. La oss tenne lys og i stillhet legge fram for Gud det hver og en av oss har på hjertet. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. La oss avslutte med å synge et salmevers i tillit til Guds kjærlighet.